Hva er det du koser med nå, Rune? Du, dette her, Lars, det er den helt nye lakenposen fra Warmpus i Polartec. Og har du lyst til å sove ute i vinter, men er litt redd for å fryse, så er dette produktet for deg. Dette er den desidert varmeste lakenposen vi noensinne har prøvd. Den har utsikt til armene. Det er veldig kjekt hvis du skal lese i teltet osv. Den er en av de absolutt få lakenposene på markedet som har egen hettefunksjon og stramming. Polartec er et fantastisk isolasjonsmateriale. Noe av det beste man kan få. Og i tillegg så har det også en helt unik fukttransport. Så dersom du skal sove ute, redd for å fryse, sjekk ut denne.